Du tar nesten ingenting. Må være litt forsiktig, eller som Carl pleier å si. Må være alltid litt forsiktig. Nei. Bla, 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 bla. Tight boys take their time, sier Carl. Det her blir en veldig spennende tur, folkens. Hvorfor det? Fordi vi har bare vært inne og kikket litt. Kom det med en gang? Ja, gjør det med en gang, gitt. Ok, er dere klare? Ja. Nå må dere hjelpe meg å se etter sånne ting som kaster på meg. Altså der, for eksempel. Den kan jeg ikke gå i. Det brenner da, greier og greier. Jeg hører et sånn. De der var vi skumle, sa Carl. Hvorfor det? Fordi... Oi, oi, oi. Jeg vet ikke, han bare sa det var skumle. Jeg skal prøve å gå opp her allikevel. Skynd deg. Ja, ja... Jeg vet at de er skumle, fordi at når jeg spilte på Jonsi på bilen... Jeg hører igjen! Og så kan vi ikke gå i lavaen. Jeg brenner det. Jeg hører igjen! Ja, jeg hører det da. Hvor hører du det? Jeg hører igjen! Oi, han skytter på meg. Oi, jeg skal... Det var den! Jeg kommer til å dø. Han oppdager deg, gutt. Da gjør vi det, gutt. Jeg følger ikke etter meg, tror jeg. Ok, nå må vi huske hvor vi har gått, da. Er det de skummel sammen? De var veldig skumle. Kan vi se opp? Kan vi se opp? Vi ser noen enda flere. Kan vi se litt opp? Ja, det ser ikke ut som det er noen her. Men ok, jeg tror jeg skal lage en trapp ned her. Skal jeg gjøre det? Ja. Hvorfor bruker du sånne? Hvorfor bruker du sånne egentlig? Hvordan sånne er det? Sånne hakker? Nei, sånne steiner. Underverden steiner. Jeg bruker ikke det, jeg hogger det sikkert. Sånn, nå vil jeg huske... Husk hvor vi har gått, da. Og jeg hører en! Hører jeg meg, da? Hun sa... Husker du hva Carl sa om de med sverd der? Hva er det han sa for noe? Han sa at hvis du slår på de... Der er den, ja. ...da angriper du. Nei. Jeg lurer på om det går an å drepe den der, ja. Ja, det går an det. Men det må man ha enda braere våpen. Ja, akkurat sånn den der. Ja, jeg tror ikke vi kan ta den med sverd. Gå litt unna. Emilien sa, hvis du går unna, da er det mye bedre å få tak i den. Ja, jeg lagde jo masse piler, så... Oi, det her er sånn som går sakte i. Der var den! Ja, jeg så den. Gjem deg litt. Jeg tror jeg skal ta med meg denne her, og så se hva det er for noe. Oi, den... Hva var det for noe? Sjelesand! Wow! Det høres bra ut. Ja, det høres bra ut. Jeg hører den! Jeg ser den. Kan du ta den? Jeg skjønner ikke hvor jeg finner de... Jeg må lage en sti ned der, og så tenker jeg at jeg skal ned dit, jeg. Jeg kan jo ikke ta de grønne tingene, fordi at de er veldig bra. Jon sa at
Hvis du tar de der, da kan du lage et eller annet. Oi, de der tror jeg kula. Det sånn som lyser. Er det også veldig spesielt? Vet ikke. Hæ, det var rart. Vi må se hva det var for noe. Glødesteinstøv, det er kult. Ja, det kan du ha det i huset ditt. Ja, det går an å lage ting med. Jeg tror du kan lage sånne fakler av det og sånt. Kan jeg ta den med den tråd? Ja. Det bråker så fælt. Er det det? Og nå blir det mørkt. Jeg tror ikke det blir mørkt her nede, for det er så mye lava. Og lava lyst? Ja, det lager lys. Det er liksom, det er ikke noe lys her i det hele tatt. Det er bare lys fra lava. Oi, kan vi se. Inventaret. Jeg må prøve å ikke komme bort til han der. Hvorfor det? Ja, for da begynner han å ta meg, tror jeg. Skal vi se. Yes. Er det underverden stein? Oi, der var den plutselig. Det var litt for høyt oppe. Si fra når du hører den. Ja, den der. Da er det Enderman. Var det en Enderman? Nei, så er det sånn. Det er Enderman. Ja. Da tror jeg du bare kan koppe ned. Nei, jeg har lyst til å lage en stige. Hvorfor går ikke dette? Nei. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke jeg kan bygge på den. Sånn. Kanskje litt for høyt oppe. Nei. Sånn. Ok. Du må ta litt de grønne tingene. Absolutt. Si fra hvis dere ser et svart... Jeg ser lavastein! Lavastein også? Ja. Der ja, det er sikkert kult å ha med seg. Jeg skal ikke gå helt ned dit nå. Hør så da. Jeg skal prøve å ta den, jeg. Skal prøve å ta den? Et skudd, jeg. Så var den borte. En til. Ha! Det er veldig enkelt. Jeg tror det kommer noe fra den. Ja, det kommer noe fra den. Ja, ferdighetspoeng i hvert fall. Det er ikke så lett å finne fram her, altså. Kan du ikke ta litt vann? Nei, det hjelper ikke på den lavaen som er her. Kan du ikke prøve? Ja, jeg vet at ikke det går. Skal vi gå ned dit og hente lavestein? Ja, det er så mye av den. Ja, det er veldig mye. Vi må prøve å finne en vei ned. Jeg blir nervøs når du sier nei. Blir du nervøs når jeg sier nei? Ja. Skal vi se. Det var veldig... Ah, der borte kan jeg gå. Jeg så noe som er blått! Blått? Hvor? Der! Rett under deg. Rett under meg? Nede her et sted? Der! Der!
Det? Ja. Jeg tror det bare er en annen type stein vi kan. Vi kan prøve å se hva det er. Oi, ja, dette er hardt. Vi fikk noe fra den. Vi fikk... underkvarts. Det tror jeg trenger. Var det bra at jeg sa ifra? Mm, kjempebra, Mika. Jeg ser! Det er masse mer. Jeg ser litt på kanten der. Masse mer. Hvor er det bare det? Det er en sånn... Det var bra. Kjempebra, Mika. Men kanskje vi finner enda flere? Mm, vi får se til det. Jeg ser! Jeg ser! Hvor? Her? Er det underkvarts? Ja. Og der. Det er alltid... Jeg så noe der nede også. Mm. Jeg tror vi skal gå liksom den veien, og så... Ja, men jeg så noe enda flere, du plukket ikke alle. Ja. Takk, Mika. Det er hyggelig. Mm. Vi kan... skal vi se... Jeg synes det er... Det her er gøy også. Du har ikke dødd. Ikke enda. Det var mye lettere å ta de tingene enn jeg trodde det var. Skal vi se... Kommer jeg opp her? Ja, her kommer jeg opp. Her kommer jeg ikke opp, så her må jeg gjøre noe. Fordi det er flyrende blekstrut. Hva er de der grønne tingene som er der borte? Grønne stopper! Er det stopp? Ja. Ja, skal vi ta det også? Dette gikk jo mye bedre enn forrige gang. Dette er mye deilig. Kan du prøve å spise dem? Ja. Oi, pokker. Hva skjedde? Neida. Det blør! Jeg har lyst til å bare fire liv igjen. Bare spis du. Spis! Ja, men jeg trenger ikke å spise. Spis. Jeg kan ikke spise. Hvorfor ikke? Nei, hvis jeg har fullt mat, så genereres det helse. Men hvis jeg ikke har fullt mat, så gjør det ikke det. Så når man bare står stille, så genererer det helse. Nå synes jeg du var en litt dårlig vakt, Mika. Du skulle sagt ifra til du hørte lyden. Ja, men... Pappa... Ja, det går bra. Vet du hva? Det er ikke noe farlig så lenge vi har full helse. Så det må vi bare passe litt på, at vi... Jeg ser det! Mm, jeg vet det. Ja, jeg ser det. Og her er det sånn der lavastein også, det skal vi hente. Ikke sant? Jeg heter pappa, de som heter Rune og Mika, og mamma, og Katrine, at de får bli i bussen og ta dem og lure. Jeg lurer på om det går an å lagre her nede, ja. Vi tar oss og lager oss et lite hus, og kan avslutte. Det er sikkert mulig, tror du ikke det? Ja. Det kan være et mursteinhus. Et natt murstein. Men vi kan bare bygge det inn i et fjell, og så sette på stein. Så avslutter jeg. Kan du ta lavestein? Ja, jeg skal se om jeg kan ta det med steinakke først. Det kunne jeg. Jeg kan si fra hvis jeg hører lava. Ja, for det må vi passe oss på. Det er lava overalt her. Nei, det kommer ikke noe lava. Her var det masse. Mm, det var det. Jeg tipper at hvis vi fortsetter å hogge, så kommer det... så kommer det lava ut. Tror jeg da. Kan ikke du gå ned, helt ned? Jeg tør ikke, fordi hvis det plutselig kommer lava ut, jeg har lyst til å
bare hogger bort alt, og så går jeg inn og henter alt etterpå. Er ikke det litt lurt, da? Nei. Nei? Dere er litt rart noen ganger også. Ja, vi skal du. Ok, da. Pappa? Oi, der er en sand også. Den har ikke lyst til å komme ut. Jeg går opp i sand. Ja, den tar skade der nede. Det er det jeg visste. Vi står på lavastein og dør. Der er det enda mer! Oi, der er det en endemann. Ja. Skal vi gå og ta den? Ja, jeg ser den. Ja, endermann! Endermann! Kom da, endermann! Endermann! Er du her? Kan du komme, vær så snill? Vi har bare slåss oss mot deg. Vi kommer til å ødelegge hele dagen din. Nå er dere megasøtte. Oi, vent da, skal se. Jeg må prøve å komme opp. Fordi... Oi, der var den også. Oi, der var det masse på en gang. Hvor er den da? Hvor er den? Hvor er den da? Der. Se på meg da. Der er den. Se på meg, se på meg, se på meg. Jeg må se den i øynene. Jeg hadde ikke lyst til å slåss med nede ved lavaen, for han kan dytte meg ut. Ser du det? Ja, ah, jeg fikk en sånn. Ender Pearl. Oi, hva som er du? Det var begrunnet. Enda en. Nei, det er enda en. Skal vi ta den også? Ja. Nå er vi litt ute og kjøre her også. Oi. Hva var det der? Se deg! Se på meg! Han så deg jo. Hva er pokker også? Nå går jeg meg litt vill også, tror jeg. Jeg vet ikke veien tilbake, vet du? Nå begynner han å ta litt av her. Ja, nå kommer det en liksom, bare! Men jeg sa ifra. Det gjorde du. Jeg tror jeg må prøve å komme meg litt unna her nå, fordi... Hva var det der? Nei, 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 nei! Gå bort der! Ja, jeg har en sånn ting som hopper etter meg. Pappa? Han ser vanskelig, pappa. Hvor blir det den Endermannen? Hvor blir det Endermannen? Så vi skulle jo ta den. Vi skulle jo ta Endermannen. Ja da, jeg har lyst til å ta den her først, da. Hvor mange piler er den? 28. Dette er litt ekkelt også. Hæ? Synes det er litt vanskelig å slå smått. Ja, vi tok den. Det er to igjen. Sånn, da må jeg prøve å få litt mer helse igjen. Sånn. Det er masse sånne småsne ting. Der borte sånne grønne ting. Jep, jeg skal vel ha full helse før jeg går videre. Ferdig. Det var her vi kom fra, var det ikke det? Jeg husker. Nei, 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 nei. Jo, var det ikke det? Nei. Hoppet vi ikke ned her, og så... Nei, nei, nei.
Jeg må se hvor vi kom fra, for jeg har ikke lyst til å gå meg vill her inne. Hvor er du? Jo, det var opp der, og så bort der, var det ikke det? Hvor er du? Vi var der nede, og så vi kom der opp fra, tror jeg. Men hvor er Enderman-en? Vi skulle slåss med den. Jo da, jeg er på vei ned dit da. Men så du den, no boing bom. No. Men pappa, du må også ta de der grønne tingene. Faktisk. Vi er nødt til å gi oss snart også. Klokken er snart. Ja, om fem minutter så skal vi gi oss. 1, 3, 4. Når når den er mellom 8 og 9. Vi hadde vært babyer, og vi skulle spille dette sammen. Da gikk vi tørte. Vet du hva vi skal gjøre nå? Ja. Vi skal bygge oss et hus, eller et sted å være. Men ikke noen fluse opp. Nei, her er det bare dette for noe. Ok, vi bygger det inn her. Sånn, sånn, sier. Men da fortsetter vi her da, Men det her var veldig lite. Har jeg med meg fakler? Ja, det har jeg. Jeg trenger ikke med den her, vi skal bare være beskyttet. Nei, det er jo den avgir lys, disse steinene her. Trenger ikke fakler vi da. Men bittelitt. Sånn. Var det her gøy, eller? Jeg vil ha noen fakler. Skal vi sette på en fakkel? Siste vi gjør da. Så... masse fakler. Fakler rundt huset. Masse fakler. Sånn. Ja. Er dere fornøyde nå? Var det gøy? Endermannen, de kan komme inn. Ikke når det er to blokker. Det må være minst tre i høyden. Så her er det to, ikke sant? En, to. De kan ikke stå her inne. Det er mye høyere. Og dessuten, når jeg lagrer, så blir det sånn... Ja, hvis jeg hadde et seng her og lagt meg til å sove, så kunne det skje ting. Men når jeg lagrer... Så starter bare her. Håper jeg. Vi kan prøve. Se. Skal vi prøve å se? Lagre og avslutt. Yes. Åh, det blir spennende å fortsette sånn da. Ja. Da skal vi slåss med endemenn, og så skal vi men finne... Men det lange hvis han er ikke midten. Det er leggetid. Skal si dere hvorfor. Om et kvarter så kommer... Curse of Osiris. Hva er Curse of Osiris? Det er et spill som jeg skal spille. Det kommer om et kvarter. Men pappa? Ja? Hvem er han der med lyst hår? Det vet jeg ikke.